Det er sånn som det gjør med geiter på aksjene. Her får du noen egne løk. Ja, hva tenker du nå om det som gjenstår med restaurering av denne bussen? Jo, det er jo, her er jo en god del å ta tak i da. Selv om det ser blankt ut på siden her, så er det noe forskjellig som... Ja, vi må ha både folk som kan plastikk og stål og lakk og sånt. Rydde på, du noe papp med deg? Må han bare få under tak så han får ta bit for bit og ikke glefse over for mye i slengen da. Ja, vi ser jo det er en del rust her nå i fronten spesielt. Hva tenker du om det? Ja, det store spørsmålet er mer mekanisk da. Jeg har ikke så veldig god greie på akkurat dette her, men jeg tror vi har folk med oss som kan både plastikk og stål, så det tror jeg skal gå bra. Det som må skiftes kanskje er jo pakninger og slikt da. Men det må jo bygges opp fra grunnen av sikkert få vekk gammel, tidligere plaster, reparasjoner da, og så får den på scratchen, og så får vi se hvordan det ser ut. Men det er jo det som ser her, i hovedsak det verste da. Den har vel vært lakket flere ganger også, så det er vel en del som må pusses av kanskje. Det har vært restaurert før av Rutebilhistorisk forening, eller regi av deg. Hva tid det var? 90-tallet en gang, tenker jeg. Så og det har nok hjulpet på at han holder seg såpass som han er nå. Da. Og snart kanskje inn igjen. Ja, det har vært kjekt det. Ja, absolutt. Ja, du skal se mest på det mekaniske biten. Er det noen planer og ideer du har i forhold til hva som må gjøres fremover? Ja, det er jo det med bremse og trykkluftslanger og slikt, og hjullager og ta hjul for hjul og så jobbe seg rundt, egentlig. Teknisk, mekanisk, så tror jeg den er ganske grei å få litt oljeskift og sånn, så... Så du kommer til å komme tilbake til Hemlandsbygda i dag? Ja, det håper jeg. Den som følger med får se. Ja.